Den sesongen her er jo første året hvor jeg faktisk har den verdens beste som jeg sykler mot. Så jeg skal egentlig bare sakte, men sikkert ta nivået, håper jeg da. Legg igjen hjernen på start, ta inn pedalen og kjør på. Der helt ute i bildet til høyre der så ser vi Anne Ysland fra Team Coop Hightech Pro. Hun er bare 18 år, og det er første året hennes på et profflag. Målet for denne sesongen her, det er å kunne være med å kjempe i toppen i U23-klassen. Fordi når jeg er første år senior, så sier jeg seg selv at jeg ikke kan være med å vinne sykkelritt. Så en U23-klasse, det er en fin indikator på hvordan du er i forhold til dem som er omtrent like gammel. Da. Ok, da er jeg ferdig med intervallene. Så nå tenkte jeg å kjøre 20 minutter med basis. Det å være på Coop Hightech før denne sesongen her, det er veldig viktig, sånn at jeg kan faktisk få kjøre de store løpene. Sender du white cheese? Det at jeg flere ganger har sagt at jeg vil bli verdens beste. Jeg føler det hjelper meg til å holde fokus og til at jeg hver dag kan gjøre 1000 gode valg, sånn at det faktisk en gang kommer til å skje. Da. Pappa, er du klar til avreise? Da er Team Ysland klar for NM. Mamma og pappa har egentlig alt å si. De har alltid lagt til rette for at jeg skal bli best mulig, og de har betydd alt, egentlig. Yes, nå begynner det å nærme seg. Har du det klart? Ja. Pappa som coach, det er bare noe som det er. Han får meg til å komme inn i bobla, holde fokus og bare gutse på, egentlig. Bare dobbelt sjekke på radioen nå. Luft høyre arm hvis du høres. Du svarer det i hvert fall. Ok. 11 minutter til start. Jeg tror ikke jeg er sånn nervøs, men du er i bobla si. Du er nok fokusert. Litt høy lyd. Vi skal skru ned, ja. Sånn. Ikke stress frem til 70-skiltet du ser foran der. Ja. Du kan bare begynne å pushe sakte, men sikkert. Over mot gult. Ah, nydelig frekvens. Bare kryp godt sammen. Bare pushe på, pushe på. Mye lede. Du er 12 sekunder foran deg. Du har åpnet for hardt. Du har åpnet for hardt. 10 kilometer igjen. Nå starter løpet. Vis dem nå. Ah, det er bra, det er bra. Det kjennes til å bli jevnt. 45. Dæven, nå har mye kjørt bra oss. Å, fytt i katta. Kom igjen, helt inn. Nå skjer det bort på mål. Siste meteren, helt inn nå. Helt inn! Bra jobba, Anne Dorte. Nydelig. Det ble ikke medalje, men det er bra jobba. Åh. Var det langt opp, da? Ja. Ja, ok. 45 sekunder, det var mye. Å, fy. Så hun kjørte helt rått. Hvordan? Ja, det var egentlig ikke så bra. Ikke? Okay. Jeg fant aldri. Flyten. Nei, sånn er det. Ikke være god nok. For noen så kan det høres veldig brutalt ut, da. Men det er jo sannheten. Og det er jo sånn jeg tenker, at shit, det var en dårlig dag, men ja, jeg er ikke bedre, da. Bra jobba. Ja, bra jobba. Det er enormt viktig at vi fungerer som et lag i morgen. Nå er det egentlig bare å nullstille og ta med seg det som var negativt og bruke det som motivasjon da, til å gi gass på fellestarten. Tar du med en Haribo da, kanskje? Litt sånn snacks på lomma.
Det er NM, det er ett av de største løpet, det er en trøya på spill. Du kjenner på vibberne her at det er mye spenning. Her kjører hun for seg selv, og nå er det Anne Dorthe Island som støter. Anne Dorthe Island drar opp tempo. Skal vi se om det gir noe særlig utslag da? Nei, du fikk en veldig stor luke der, Vita Heine. Inn på oppløpet i Østre Strandgate. Og igjen skal Vita Heine kjøre med mestertrøya. Jeg hadde jo selvfølgelig håpet på at vi kunne gjøre det bedre, men Ingvild tar pallplass, så da er jeg egentlig greit fornøyd. Og så får jeg vite at det plutselig skal kåres en U23-vinner. Du kødde, nå var det U23. Det der går ikke av, du kan ikke si noe om U23 før start, og så etter mål så bare kommer dere og sier at det er U23. Å, herregud. Jeg gjorde jo ingenting, for slutt. Jeg bare trillet jo med Lise foran meg. Det var utrolig mye bra underveis. Og, altså, vi kjørte sykt bra sammen på veldig mange ting. Ja. Han er dårte. Han er nesten taus nå. Ja, sånn er jeg når du skipper. Men det er lov. Det er lov å være skuffet, for jeg har jo lyst til å vinne. Jeg er bare sånn skikkelig bitter, for at hvis jeg bare hadde prøvd, så hadde jeg jo tatt U23-trøya. Mm. Men jeg visste jo ikke at den var. Men du slutter jo ikke spurte bare fordi du ikke tror det var U23. Jeg bare spurte to ganger i går, og jeg fikk beskjed om at det ikke var U23, men da har jeg sikkert misforstått. Ja, tror jeg. Jeg jobber med Trønder-dialekt, og du med Stavanger-dialekt. Men takk for en bra helg i hvert fall. Ja. Det hadde vært annet hvis det er jeg selv som hadde gjort feilen, hvis jeg stod på meg. At jeg ikke hadde tatt den U23-greia for at jeg ikke var sterk nok. Men det handlet ikke om det i det hele tatt. Og da... ja... gjør det litt ekstra vondt. Skal vi ta med det her? Ja. Nei, men! Skal dere på tur? Må sitte! Plink! I løpet av sommeren så ble det annonsert at til neste år så skal jeg sykle på UnoX og bli en del av det profflaget, som er et norsk nyoppstartet profflag. Nå åpner UnoX proffdøra for talentene. Jeg er veldig stolt over å på en måte være med på den reisen. Da. Dette er bare starten. Det er noe det liksom begynner for alvor. Da. Nei, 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 pappa! Ah! Okay. Jeg føler jo at UnoX er det neste riktige steget da. De er jo på hakket høyere nivå i forhold til at de er på World Tour da. Et naturlig neste steg egentlig da. Venstre! Bra! Ja, kom igjen! Vi er også snart frem! Det er Anne Dorthe Island fra Coop Hightech Products. Solid etappe i dag. Og har da den hvite ungdomstrøya. Det vil være en fin avskjedsgave til Coop Hightech Products før hun går til UnoX neste sesong. Hvis hun klarer å vinne den trøya der. Først så fikk jeg jo beskjed om at jeg måtte dra på premieseremoni. Fordi jeg fikk hvit trøya. Som beste U23-rytter, og jeg bare, oi! Og så kjenner kontrabeskjed om at det var feil, og at jeg ligger nummer to i sammendraget, så at jeg ikke har kvitter i allel. Litt sånn kortvarig lykke, men jeg lever på den, ja. Da har vi et norsk profflag også, Team Coop Hightech Products. Jeg tror egentlig det er i dag det kommer til å avgjøres, hvem som sitter igjen med den trøya til slutt, da. Så jeg får bare kjempe på. Har du syklet så langt bak i konkurranse tidligere? Nei, jeg har ikke på en måte fått kjent på hvordan det er i konkurranse før, så det blir noe nytt. Jeg tror nok jeg skal klare å bite godt fra meg, så vi får se da.
viktigste for det laget på denne etappen er at Ingvild Gåskjenn og eller Anne Dorthe Ysland klarer å sitte med så lenge som mulig, gjerne helt opp. Allerede fra bunnen av bakken så kjenner jeg at det går dritfort. Da prøver jeg egentlig bare å tenke at litt, du klarer litt. For hver kilometer som går nå opp mot det 5-kilometersmerket, så er liksom del 1 av faren over for å miste helt kontakten. Men ingen Anne Dorthe Ysland. Nei, jeg så etter det. Ja. Har nok måttet slippe bak der. Så lenge den hvite ungdomstrøya da sitter her, så får hun ikke den på seg. Så han er tredje valg i ungdomstrøya. Og så kommer neste norske der som faktisk var riktig på. Og Anne Dorthe Ysland også da fra Coop Hightech Products i mål. Drøye 5 minutter bak Annemiek van Vleuten. Står vi midt og bra i. Jeg bare måtte finne min egen fart, jeg. Og så var det drittungt. Nå kommer jeg med Haribo, bare se her nå. Takk. Har du å kjøre? Den var så hardt, pappa. Hardt? Her er trøstepremie nummer 2. Ingen som får så mye oppvarting, da. Selv om det er litt sånn, oi shit, det er såpass langt til toppen, da. Så er det ikke sånn at jeg gir opp. Jeg tenker fortsatt at... Bare vent. Om noen år så er jeg der jeg også.